Okay. Øving tre legges ut i kveld. To ukers innleveringsfrist på den. Kommer til å omhandle de to siste kapitlene vi har gått gjennom, nemlig kapasitet, ressursplanlegging og aggregert planlegging. Jeg legger også ut to kapittel for de to kapitlene, så jeg hopper over de tre første fordi når det gjelder kompendiekapitler, da, for det at jeg tar så lang tid å holde på med den der nå prognostiseringen, som jeg ikke er noe helt ferdig med. Men jeg legger da også ut de to kapitlene som dere trenger for å gjøre kommende øving. Vi skal avslutte aggregert planlegging i dag. Vi skal fortsette med case vårt, men vi skal se på hvordan vi gjør utvidelser. For sånn vil det alltid være. Man får typisk et case, skal løse det, og så kommer det gjerne noen utvidelser i tillegg. Så Sist så gikk vi gjennom hele modellen. Men jeg tror det kan være godt å repetere litt. Det var noen punkter der som er veldig klassiske, men som må synke og må jobbes med. Så vi skriver opp igjen dataene våre. I form av symboler. Vi har to produktfamilier, A og B, hos Glamox. Vi skal se over et halvår. Vi har en lagringskost for produkt A på 10 og 20 på produkt B. Vi har inngående lagerbeholdninger. Det skriver vi gjerne med null. Det så vi, det ga litt mening når vi kom til den der nå balanseligningen, sant? For når vi tenkte hvordan inngående pluss det vi lager minus det som forsvinner ut, blir det nye. Da gir det mening å ha null som initielt lager. Det var vel 100? Ja. Så jeg kommer til å gå litt fort gjennom selvfølgelig, men jeg synes det er ok at vi repeterer enda en gang. Dette her er noe som kommer om igjen og om igjen. Og som vi må ha kontroll på. Kapasitet 1 er lik 4000 timer. Og da snakker vi gjerne i regulære timer, altså regulære arbeidskraft. Arbeidskraft som vi får fra de ansatte. Så det går i antall timer her. Andre halvår, typisk to ekstra ansatte. Har maksimal overtid i hvert halvår, 200 timer.
Og 600 timer igjen, så tar de høyde for at vi har en større ordre i, av familie B. I andre halvår. Ressursforbruk for produkt A var 5 timer. Og ressursforbruk for å bearbeide produkt B tar 6 timer. Ja, og over, ekstrakosten for overtid, ja. CO. Kost bruker vi gjerne C for. Det var 20. Okay. Så der har vi dataene våre. Hvis ikke jeg glemmer. Ja. Vi har sagt at utgående lagret også skal være lik null. Og da bruker vi gjerne to for lager som går til andre som går fra andre halvår til første halvår i 2016. For A skal være lik 0, og 2B skal være lik 0. Og det hensiktsmessig å bruke tallet 2 der for å si sluttlager, i stedet for S eller noe sånt. Og det fordi at da blir igjen den balanseligningen enkel å skrive opp. Så det var data, så var det variablene. X er da mengden av produksjon. Så det rett og slett en aggregert plan. I tillegg så må vi ha lagret. Og da er det lager fra første halvår til andre halvår. Så det som er utgående lager i første halvår blir da inngående lager i andre halvår. I tillegg så må vi ha overtidsforbruket i første og andre halvår. Og legg merke til nå da, at det vi gjør er at vi prøver å vekte, vi prøver å finne ut hva skal vi gjøre, for vi har en kapasitetssprekk i andre periode, det regner vi ut. Vi sjekker rett og slett at har vi nok til å produsere all etterspørselen uten å lagre, eller uten å bruke overtid, sant? Det har vi ikke, for vi får en sprekk i andre periode der, så vi har nødt til å løse det på et eller annet vis, sant? Det er det som er problemstillingen, vi er nødt til å løse det. Skal vi lagre, eller skal vi bruke overtid? Det er spørsmålet. Målfunksjon. Det er da kostnadene våre. Se. Er lik. Og da vet vi at vi har lagerkostnader, og vi har overtidskostnader. Så lagerkosten for produkt A, og det er da, I er da antall overlagrede enheter, så den løper på I-variabelen. Og det må være en A der da. C, B, I, 1, B. Så det er lagringskostnaden pluss overtidskostnaden. C0, eller CO da, for O1 pluss C2. Så dette er lagerkost. Og dette er overtid. I tillegg nå så har vi en del føringer.
Og når dere kommer til det punktet, så er det lurt å prøve å lese gjennom oppgaver og identifisere hvilke type føringer vi har. Og vi splitter dem i tre typer, ikke sant? Kapasitetsføringer, policyføringer, altså føringer som er pålagt oss fra et høyere ledd i verdikjeden, skal jeg si. Og logiske føringer. Vi vet at vi har en type føring som er kommet på grunn av kapasiteten på timer. Så det er kapasitetsføring. Så vi har en av dem. En type. Vi har flere av samme. Vi har en for første halvår, og så har vi en for andre halvår. Men det er en kapasitetsføring. Og det vi må gjøre da, at vi må regne ut regnestykket for antall brukte timer, ikke sant? Som vi må bruke for å produsere, skal da være mindre enn lik antall tilgjengelige timer. Ikke sant? Så vi kan begynne med tilgjengelige timer. Det er K1. Nå ser vi på første halvår da. Men i tillegg så har vi bestemmer hvor mange overtidstimer vi har, så har vi også et tillegg i antall overtidstimer, ikke sant? Som er da tilgjengelige timer, så vi kan bruke av de regulære timene. De ligger der, og så kan vi bruke av overtidstimene i tillegg, så de må være med, så vi må legge til den beslutningen her, O1. Det husker vi fra forrige. Så her har vi da tilgjengelig. Og så skal vi regne ut av hvor mye vi har nødt til å bruke. Og det er jo litt avhengig av om vi produserer i første eller andre halvdel. Så det er avhengig av disse x-variablene her. Så vi har, dette er første halvår, så vi har x1a. Og da må vi ta og vite, hvis vi produserer 50 stykk, eller vi må jo i hvert fall produsere 300, la oss si at vi produserer 300 stykk her, så må vi multiplisere med antall timer som det tar for å produsere 1. Det er 5, så det er r-a. Så her er det bare viktig å holde tunga rett i munnen. Og her er det da for b. Så dette er da behov. Ikke sant? Antall timer vi faktisk trenger. Så det er avhengig av beslutningene våre om hvor mye vi produserer. Og legg merke til at vi kan jo produsere litt mer, for vi kan bestemme oss for å bruke lager. Sant? Så det har ikke nødt til å være akkurat like etterspørselen, kan være litt mer. Kan ikke være mindre. Ja, kan ikke være mindre i første periode. Legg merke til en ting til også. Denne kapasitetsføringen her, gjør at det blir relativt vanskeligere å planlegge, fordi at det som skjer, det er at produktene får en avhengighet av hverandre. Legg merke til at vi har en ligning, eller en ulikhet, hvor begge produktene forekommer. Så det er summen av produktene, sant? Som utgjør om hvor mye kapasitet vi bruker. Så la oss nå si at vi hadde hatt 10 produkter nå, da. Ikke sant? Ikke bare 2. Glamox har sikkert masse flere familier enn 2 produkter. La oss nå si at vi hadde 10 bortover her. Så ser dere at det blir ganske komplisert, for da kan dere sitte der og tenke, skal jeg produsere litt mer av produkt 1, og litt mindre av produkt 5, litt mer av produkt 7, litt mindre av produkt 9, og summen av dem skal være mindre enn den ene kapasiteten vi har. Så det betyr i prinsippet da, at man får veldig mye sånn prøv og feil. Situasjon. Man får veldig mange kombinasjoner fordi produktene blir avhengig av hverandre. Bestemmer vi en mengde for ett produkt, så har vi nødt... Hvis vi øker mengden produksjon for ett produkt, så har vi nødt til å senke litt for de andre, sant? Eller så må vi benytte oss av ekstra hjelpemidlene, da. Overtid eller lager, da.
Så denne føringen her, den kapasitetsføringen, den er veldig kompleksifiserende i forhold til oppgaven deres. Hadde vi ikke hatt kapasitet, hadde vi sagt at ja, vi har alltid nok kapasitet, that's it. Vi har alltid overdimensionert, sant? Så kunne vi fjerne den avhengigheten for hvert produkt, og da kunne vi ha løst problemet produkt for produkt. Da kunne vi splittet problemet, og ikke sett på begge produktene samtidig, men sett dem isolert sett. Så denne føringen er veldig kompleksifiserende føring. Og så har vi for andre periode. Den er likadan, men med litt forskjellige tall selvfølgelig. Så har vi en policyføring som kommer på oss, pålagt oss, som sier det at vi har et visst antall overtidstimer tilgjengelig. Policy. Og vi har jo da en maksimalføring som sier at vi kan ikke produsere mer enn i første halvår, og da er det rett og slett antall overtidstimer vi bruker i første halvår. Så den føringen er lettere. En enkel Legg merke til nå at når jeg skriver opp føringene, så hopper jeg allerede over disse der positivitetsføringer som sier at alle variablene skal være positive. Det er fordi at det antar jeg alltid, hvis ikke spesifikt sier noe. Så dere også slipper å si dette her når dere skal skrive en sånn modell, så trenger dere ikke si at x1 og x2 skal være positive, den skal være positive, den skal være positive. Det er ikke nødt til å si, det antar vi. Dersom hvis en av dem plutselig har nødt til å være negativ i tillegg, altså den kan både være pluss og minus, så kan vi spesifikt skrive det. Men så lenge det ikke er tilfelle, så trenger vi ikke skrive noe som helst. Så vi har en kapasitetsføring, vi har en policyføring, og så har vi den her nå. Har vi den siste føringen som er en logisk føring. Og den kalte vi for lagerbalanse. Og slike balanseligninger, de kommer opp igjen hele tiden. Så den er viktig. Den er noe som dukker opp igjen gang etter gang etter gang. Så det er viktig å ha den generelle tanken rundt det. Så måten vi skrev den her på, var at vi var inngående lager, pluss lager inn, det er da det nye lagret som kommer, minus lager ut, er lik utgående lager. Vi kan jo tenke oss det da, at vi snakker ikke alltid om lager. Vi skal se det at i utvidelsen som kommer nå, så skal vi snakke om ansatte. Altså, i siste utvidelse av dette caset her, så skal vi tillate at man kan ansette, skråstrekk, permittere folk. Det skjer jo over en lav sko. Da har vi behov for en sånn type ligning igjen, men da er det inngående ansatte, nye ansatte, permitterte, utgående ansatte. Samme logikken. For å holde... Så denne generelle ligningen her, den kommer om igjen hele veien. Kommer tilbake igjen hele veien.
Så her har vi for lager, og da må vi passe på hvilket produkt vi ser på. I tillegg så må vi se på hvilken periode vi ser på, så vi har faktisk fire av dem. I, kan se, i 0A, det er inngående lager, pluss lager inn, og lager inn, hvilke kilder er det vi har? Jo, vi har en kilde, vi har produksjon av produkt A. For det produseres til lager. Minus lager ut. Hva er det som stjeler for lager i det tilfellet her? Jo, det er kun en ting, det er etterspørselen. Kan være flere kilder, men i det tilfellet her så er det bare en, og det er etterspørselen. Og da skal vi sitte igjen med, hva er det vi sitter igjen med av lagret ved slutten av første halvår? Jo, det er lagervariabelen vår, den. Den er definert ved lager ved slutten av første halvår. Sånn. Så her ser dere også betydningene av dem, da, selvfølgelig. Samme for B. Og samme for... orker ikke skrive det opp. Men vi har to til. Samme for halvår to. Forresten, jeg vil ta det med. Du vil ha ett poeng, nemlig. Og det at hva er det som er inngående lager for, halvår, for andre halvår? Jo, det er det som er utgående lager for første. Det er viktig. Den koblingen er viktig. Inngående lager i første halvår... Nei, utgående lager i første halvår er lik inngående lager for andre halvår. Så I, 1A er inngående, det er det vi har i starten av andre halvår, pluss det vi da produserer, minus det vi selger i andre, er lik I, 2A. Og nå ser dere at I, 2A, det er nettopp det lagret der, og det har vi allerede bestemt oss for, skal være 0. En B. Sånn. Så når vi ser disse ligningene her, så ser dere at det var faktisk smart å kalle disse initielle lagrene for 0, og sluttlagrene for 2, for det gir liksom litt mer mening når vi snakker om lagerbalansen. Ok. Dette er hele modellen. Nå skal vi endelig se om vi får til å gå gjennom og se hvordan vi faktisk løser dette her. Jeg har lært meg å zoome. Ikke verst. Nå er det sebar. Nå er det leselig. Er det leselig? Ser du ikke? Ja. Så øverst ser dere, her ser dere da hele modellen beskrevet i språket Lingo, som er da et program som brukes for å løse matematiske programmeringsproblemer. Man kunne ha brukt Excel, men Excel er ikke... Da må du gjerne ta inn en sånn ekstra plug-in i Excel som løser dette her for dere. Og det er litt mer ståk med det da. Men det er fullt mulig å løse sånne modeller i Excel også. Dette programmet her er da spesifikt for Lingo. Og legg merke til at også måten man skriver opp modellen er litt annerledes enn det man ville ha gjort i Excel. I Excel så ville vi hatt... brukt cellene med bare tall i. Her har vi en matematisk beskrivelse som er i samsvar med det vi gjør her. Da. Så vi kjenner jo igjen
størrelsene. Eneste problemet her er at vi har ikke sånn indeks. Vi kan ikke skrive sånne små indekser. Men dere skjønner jo tegninga. Det står IA og IB. Det er jo da de her her. Det er lagerkostnaden. Så øverste, så ser dere, det er målfunksjonen. Det er den øverste. Hvor vi har først lagerkostnadene. CA er 10, og CB er 20. Og så har vi overtidskostnaden, som er på 20. Begge to. O1 og O2. Så kommer lagerbalanseligningene. Og legg merke til at det første ligningen her, så står startet med 100. Og 100, det er det initielle lagret for produkt A. Jeg synes det står 100 under der også, eget. Det skal være 200. Det initielle lagret der skal være 200. Så endrer vi det til 200. Ikke det initielle lagret for B 200? Jo. 200, ja. Så de fire neste ligningene der, det er de fire her. Så nå snakker jeg altså om de fire her. Oi. De der. Det er da lagerbalanseligningene. Står også som en kommentar der, lagerbalanse for første halvår og så videre. De to neste, det er kapasitetsføringene. To stykk, en for hvert halvår. Fem er antall bearbeidingstimer for produkt A, og seks er antall bearbeidingstimer for produkt B. Første halvår så har vi 4000, det er K1. Andre halvår så har vi 6000. Så der har vi dem. Til slutt så har vi policyføringene, som sier det at overtida kan ikke overskride 200 timer i første halvår og 600 timer i andre halvår. Så dette er en kortfattet oppsummering av modellen. Sant? Det som er fordelen når vi squisher den inn i det programmet her, er at vi kan regne på den. Skal vi se. Er det noen som tør å spå hva svaret blir? Lagre eller overtid? Lagre eller overtid? Jeg ser et lite problem da, i modellen her. Da. Eller ikke modellen, men i tallene. Modellen er rett. Tallene. Jeg snakker om tallene. Og legg merke til at overtidskostnaden for et produkt er 20, sant? Så hvis vi bestemmer oss for å bruke overtid i andre periode, for det er der vi trenger overtid, så koster det oss 20 per overtidstime. Mens lagerkostnaden er også 20. Så blir ikke det det samme da? Er ikke det hipp som happ? Det er trick question. Er det hipp som happ? Synes du ok? Er det hipp som happ, eller blir det lager, eller blir det overtid, det er spørsmålet. Ja, det er ikke så lett å vite, og det er det som er hele poenget da, med årsaken til å spørre. Altså, det er ikke lett å vite, for det er mange variabler, mange muligheter. Så det er for oss stakkars menneskelige å her på regne på det der, kan bli fort veldig vanskelig. Og det er derfor vi trenger et sånt system til dette her. Gjerne også i bedriftene så finnes det moduler som regner ut disse tingene for dere. Men er det for mye, altså har man for mye endringer i forhold til det systemet man har i bedriften, så setter man seg gjerne ned med Excel. Det er gjerne det verktøyet planleggere og de som jobber i bedriftene bruker når de skal gjøre en egen analyse. For da har man fri form, da har man fri flytt, man kan bestemme akkurat hva man vil selv, og man kan tilpasse det slik at det blir korrekt. Sant? Så da er vi i den verdenen her, og da kan det jo være greit da, å få et hjelpemiddel.
Vel, husk at dette her er per overtidstime da. Så ett produkt gir jo 5 timer, ikke sant? Eller 6 timer. Så det er ikke så lett å si, selv om de er like, så er det ikke likt. Ikke sant? Fordi at vi vet ikke hvor mange overtidstimer vi faktisk kommer til å trenge. Så selv om kosten er den samme, så er ikke det sikkert at antall overlagrede enheter er like antall overtidstimer vi trenger. Sannsynligvis ikke. Jeg tipper at i fare for å drite meg ut, så tipper jeg at det blir lagring. Men jeg har egentlig ikke peiling. Der regner vi det ut. Spørsmålet er hvordan jeg får zoomet inn her da. Her ser dere variablene våre. Ser dere dem? Variable står det der. Og så står det da I1, IA, IB, O1, O2 og så XR. Så vi har jo til sammen 8 variabler. Det er dem vi skal bestemme, sant? Ble det lager eller ble det overtid? Det er spørsmålet. Er det noen som kan lese svaret her? Vel, det står IA er lik 60. Hva det betyr? Ok, IA verdi 60. IA verdi 60. IA, det er lager, antall lagrede enheter av produkt A fra første til andre halvår, så vi har bestemt oss for å lagre. Så det var billigst å lagre. Det var ikke nødvendigvis så lett å regne på det. Men er det noe dere stusser litt? Det er en ting jeg reagerer på da. Vi ser jo da at produkt B, som er mange av da, ikke sant? I andre... Ups. I andre halvår... Ser dere det? I andre halvår så er det produkt B det er masse av, ser dere det? Det er 800. Men han bestemmer seg ikke for å overlagre produkt B. Ser dere det? XB2 er 800, så han produserer alt. Altså med andre ord, av produkt B så er det just-in-time policy. Produserer, har ingen lager av produkt B. Til tross for at det er B som forårsaker sprekken, sant? For det er den som hadde en relativt stor hopp i andre halvår. Han velger da å lagre A i stedet for. Er det... Hadde jeg kunnet like godt å lagre B? Hvis jeg hadde bestemt noe for å lagre produkt B nå i stedet for, da hadde det blitt 740 på B da, i andre periode, og 160 i første periode. Så altså jeg hadde byttet rollene, jeg hadde lagret produkt B i stedet for produkt A. Hadde det hatt noe å si? Får jeg samme svaret? Så hva er lagerkostnaden da? Lagerkostnaden er 20, men den er lik for begge. Ser dere det? Så lagerkostnaden er... Nei, det er den ikke. Vi har forskjellige lagerkostnader, har vi ikke? Ja, nettopp, sant? Lagerkostnaden for A er lavere enn lagerkostnaden for B, sant? Så derfor gir det da mening å lagre produkt B, nei, A i stedet for B, ikke sant? Så til tross for at B er den som forårsaker sprekken, så er det A som må lide av det og må lagres på en måte. Den totale kosten, den står også her en plass.
Da må jeg bare hente den opp igjen litt. Objective value, står det der, er 600. Tusen da, for eksempel. Men bare husk det nå da, at disse kostnadene her, de ser på ekstra kostnadene. Sant? De ser ikke på de kostnadene som vi må bruke for å kjøpe inn deler, og bearbeidingskostnaden for hvert av produktene. Den er ikke med, for den er gitt. Den er fast. Den vet vi akkurat hvor mye den blir. Den kan vi ikke gjøre noe med. Fordi at vi produserer akkurat i forhold til det vi har nødt til å gi. Da. Vi vet akkurat hvor mange enheter vi må produsere, det er etterspørsel. Så det elementet har vi ikke noen påvirkning på, så det er ikke vits å ha den med i analysen. Sant? Den kostnaden er gitt. Så dette her er ekstrakostnadene, og det er jo selvfølgelig ekstrakostnadene vi vil få så lav som mulig. Ok. Vi er ikke helt ferdige med eksempler nå. Nå skal vi begynne å se på utvidelser. Så vi begynner med sikkerhetslager. Så, og dette er jo typisk da, her ser dere også oppbygging av også øvingene og også eksamen. Først, lag en modell, det har vi gjort nå, så kommer det noen utvidelser. Jo, siste utvidelse er som regel vanskeligere enn første og så videre. Så er det en økende vanskelighetsgrad i oppgaven også. Jeg kommer aldri til å kreve at dere skal regne ut, altså løse modellene. Sant? Det gjør vi med programvare, det skal dere få slippe. Det er sånn som dere kan studere videre hvis dere vil. I andre og tredje klassen så har man også kurs for hvordan man faktisk regner på sånne ting. Men det som jeg kan gjøre er at jeg kan skvisje opp løsninger til dere, slik at den er allerede regnet ut for dere. Og så vil jeg gjerne at dere skal kunne kanskje være i stand til å tolke hvorfor blir det slik. Ikke sant? Sånn som jeg spurte, ja, hvorfor er det sånn at det ble lager A-produkt som ble lagret? Altså produkt A som ble lagret. Hvorfor det? Da er svaret, fordi lagerkostnaden for produkt A var lavere enn lagerkostnaden for produkt B. Jeg kommer ikke til å spørre hvorfor det ble lagring i stedet for overtid. Det er et vanskeligere spørsmål, og det er det på en måte hele systemet regner ut for oss. Så jeg spør gjerne enkle spørsmål, forventer heller ikke sånne veldig innviklede svar. Har gjerne en enkel forklaring da. Det var litt dumt å ta ut alle, egentlig. Men det får man jo, blir man jo, må man tenke litt også. Så vi har en utvidelse. Og når vi har en utvidelse, når dere skal svare på en utvidelse, så vil jeg at dere tar med selve utvidelsene. Trenger selvfølgelig ikke å gjenta det som ikke er berørt av utvidelsen. Det skal man ikke gjøre noe med. Kun de tingene som er berørt skal tas med i modellen i tillegg. Så noen utvidelser er raske, andre er korte. Så utvidelse. En. Sikkerhetslager.
Så de har beregnet til at det skal være 50 i for hvert produkt. Det står ikke spesifisert, men det underforstått hvis det ikke er spesifisert. Så I, og så en liten S da, for sikkerhetslager, ok? For produkt A er lik 50. Og I, S, for produkt B er lik 50. Hva betyr det for vår modell? Det noen som har en tanke om hva er det den modellen gjør? Nei, hva er det den utvidelsen kommer til å gjøre for oss? I form av, altså, hvis man tenker praktisk sett, altså med selve tallet her, hva er det som kommer til å skje? Hva er det et sikkerhetslager medfører? Jeg har alltid sagt at sikkerhetslager, det er, hva er det som er dumt med sikkerhetslager? Hva er det som er dumt med sikkerhetslagret? Hæ, en gang til? Ja, eller, det kan jo også være overtid da, men det som er generelt er at sikkerhetslager, det koster penger. Det koster penger. Du sier lagerkosten, men den er jo gitt. Ser du? Lagerkosten er gitt. For vi sier jo at vi skal lagre 50. Men det kommer da i neste periode. Det kommer da som inngående i neste periode. Men i forhold til produksjon, det jeg ute etter. Hvilken effekt har sikkerhetslager på disse her? Selve planen vår. Hvilken effekt har det på disse X-ene våre? Altså hvor mye vi skal produsere. Sikkerhetslagere, hva vil det bety? Det betyr at vi må produsere mer på lager. Vi må produsere mer. Enig? Ja, produsere mer er ikke så kjekt i vår situasjon. Hvorfor er ikke det kjekt i vår situasjon? Hvorfor er ikke det å måtte produsere mer kjekt her, akkurat det caset her? Jo, for at vi allerede har en sprekk, ikke sant? Så det betyr at det er fullt allerede. Og nå så må vi legge til et sikkerhetslager på 50 i hver periode. Så vi må ha sikkerhet i første periode, og vi må ha sikkerhet i andre periode, sant? For det skal ta høyde for usikkerheten som ligger i prognosene våre, altså selve etterspørselstallet. For å si det sånn da, det er 400 pluss 50, pluss 50, pluss 50, pluss 50, sant? Så vi produserer faktisk 200 enheter mer, 100 nye enheter av A og 100 nye enheter av B. Det er det som sikkerhetslagret påfører oss. Og da skjønner dere det at dette får kostnader for oss, fordi vi allerede er en sprekk, da vil det komme ekstra kostnader i form av enten lager eller overtid. Ja. Så dette her vil da komme som en kostnad, derfor så er det, hvis vi skal ta en link tilbake igjen til prognoseverdenen, derfor er det viktig å ha gode prognoser, sant? Kan jeg redusere 50 til 40? Mindre sløseri. Ja. Gode prognoser er viktig. Og det var derfor vi gikk gjennom det før da. La oss ta en pause før vi fortsetter på å ta selve utvidelsen.